Hei sånn, velkommen til Best Min Takas. I dag så skal vi snakke om en god titel, nemlig Diamant. Så, vi ser inn i en granske under. Ink and Gold, Quest for the Riches of... Ha. Ok. Ink and Gold skal vi snakke om... Nei, vent, Diamant. Ok, Ink and Gold, Diamant. Diamant er basert på Ink and Gold, som igjen er basert på en gammel variant av Diamant. Forskjellen fra Ink and Gold og den gamle Diamant er noen sånn relic-kort. Men de gjorde en ting i Ink and Gold som jeg ikke likte. De fjernet noen ting. Fysiske komponenter som jeg synes var veldig gode. Og i tillegg så la de til noen kort med veldig forvirrende grafikk som gjorde at alle gjorde en feil handling underveis. Oi. Men Diamantet, det har de på en måte gått tilbake igjen til kjernen. Blant annet så har de kvadratiske kort. Og de har det brett igjen her. I stedet for en kort, som viser hvilke gruver vi går inn i. Og, ikke minst, så har vi 3D-kister med lokk på for å kunne skjule verdien sin. Men, ikke minst, så har vi de figurer som vi kan bruke for å holde i hånda og slippe. Men hvis vi liker kort allikevel, så har de faktisk kort i stedet for, som vi kan bruke til det formålet. Så de har gjort veldig mye annerledes i Diamant fra Yellow Games i forhold til den her Ink and Gold fra Eagle Griffin, og som var en fra Full Circle, right? Så, hva er Diamant? Hello! I Diamant så er du da sånn gruvarbeidere som skal ned i gruva og finne diamanter. Tingen er at du må dele de funnene med de andre i gruva. Og en annen ting er at hvis du stikker ut av gruva, så får du beholde det du har funnet til nå. Men hvis du går dypere i gruva, så får du en større andel av det du finner fremover. Så selvfølgelig så har du lyst til å gå videre i gruva og ta med seg mer. Men det er jo selvfølgelig en hake med det. Det er slanger, det er zombier, det er monster, det er feller. Det er ikke zombier, men det er skumle ting som skjer inni tunnelen der. Og det, hvis det skjer for mye av det, så... må du bare slippe alt over hendene og løpe ut helt tomhent. Og ikke få med deg noen ting. Hvor langt tør du gå? Så dette her er et veldig klassisk å prøve lykken din og se hvor langt du tør å gå før det går alt for langt. Og hvis du virkelig er modig, skråstrekk heldig, så får du mest av alle. Så, Diamant er et skikkelig solid push your luck spill. Men, hvordan funker det? Men... alle går inn i gruva, så vi begynner med gruve nummer 1. Sånn, eller enkelt da. Da får den bunka her stokker, vi flipper opp et kort, og her står det da 5. Så nå har vi alle med oss. Vi er opp til alle 2, 4, 6, 8 spillere som tar med samtidig i spillet her, og det funker. Tror meg, jo flere spillere i spillet her, jo bedre egentlig. Så, 5 delt på 8, det går ikke an. Så da må vi ta 5 penger. 5 penger og legge der, for det kan ikke divideres på noen. Så skal alle ta sin figur i hånda si, eller ikke. Og 1, 2, 3. Avslør om du har den i hånda eller ikke. Hvis du har den i hånda, så stikker du, og du deler alle skatten som ligger her med hverandre av disse som stakk der. Så nå var han alene, så han fikk alle 5 skatten sin. Han legger det da i sin egen kiste. Men han går tilbake til feltet sitt og er ute fra denne runden. Resten går videre. Her kommer en felle. En stein. Ok, nå må du bestemme, skal du bli eller skal du gå? Akkurat nå er det ingen verdisaker her, så kan likhet bare gå videre. En ny felle, men det er en annen felle, så det er trygt forløpig. Det er først, enda en felle, nå var det voldsomt. Det er først når den andre fellen av samme type kommer frem, at det går galt. Og da må alle løpe ut og få ingenting. Spillet sier at du skal bruke kort, de her kortene for å bestemme om du skal bli eller gå. Så alle tar et kort, og legger frem seg det kortet de vil til spillet. Og så 1, 2, 3 flipper de opp. Hvis du har den her, så går du ut tilbake til campen. Hvis du har den, så går du inn i hula igjen. Jeg synes det er mye kjekkere å ha en figur i hånda og slippe den. Så hvis du åpner hånda og det ikke er noen der, så skjer det ikke noe. Men bare den lille delen med fysisk... det er så mye mer i spillet. Eller triksinger, vet du. Å, har han i hånda, har han ikke i hånda. Ja, nå har han i hånda. Haha, ikke. Det er så lite som skal til for å gjøre det spillet her så mye bedre. Men du kan bruke kort også hvis du virkelig vil, for det er de følger med i spillet. Og det er mye tydeligere enn Ink and Gold. Men så enkelt til spillet. Si det er 3 spillere som er med. Og så flipper vi opp 5. Da har vi 1 til han, 1 til han,
og en til han, som du legger foran kista. Og de to andre går her, for de kan ikke divideres på de tre. Skattene ligger foran kista si, og de ligger der inntil de velger å gå. Hvis de velger å gå videre, og de ender opp med en felle, så mister de alt de har utenfor kista si, men alt som er oppi, det får de beholde. Men hvis ikke de går ut, så får alle noe opp i kista. Så det er jo veldig interessant, og det er så enkelt spill. Alle kan forstå det, og du kan hoppe inn i spillet noe som helst også, for det er ikke selve det å vinne som er det beste, for det er opplevelsen og spenningen underveis som er gøy i spillet her. Men, så har du da dette kortet her. Det er en sånn relic, eller relikvie. Første gang kommer der, den er verdt 5 poeng alene. Men, for å få tak i den, så må du stikke ut av hula. Men, for å få den, så må du stikke ut av hula alene. Så hvis disse to her ser på skatten, den var ganske fin. Og begge går, ingen som får den. Fantastisk. Og jo flere spillere du har, jo mer spennende er sånne rallykort. Særlig når det kommer ett til rallykort, og ett til på samme tur. Da har du 15 poeng, og kanskje mer avhengig av hvor mange rallyk som har gått tidligere. Bare helt alene. Det frister sånn, men hvis du ikke går alene, så får du ingenting av det. Vel, hver felle kommer 3 ganger, eller 3 kopier i den bunken her. Og det er 5 eller 6 forskjellige feller å finne. Så det er stor sjanse for å treffe på feller underveis. Og det er, tror jeg, 5 eller 6 av disse også totalt i spill. Så når noen har tatt den, så går de ut av spill. Og det vil neste være mer, kanskje. Det er veldig simpelt spill, men det er så mye sånn her... Kom igjen. Det kan gå. At det er så fantastisk gøy. Det er det. I den klubben jeg spilte med tidligere, Preik som Gamer, så hadde de en gammel versjon, og den var utslitt, så du kunne se... Et kort hadde sånn slitt hjørne her, så du kunne se hvilken kort som kom. Og endelig hadde det kommet en ny drakt, og de har beholdt disse figurerne, så du kan slippe dem. Men hvis du likte best kort, så kan du gjøre det også. Og de har virkelig gjort spillet bra, sånn som det var i utgangspunktet, men denne lille delen her med disse relikene som Inken Gold introduserte, fungerer veldig, veldig bra det også. Diamant spilles på 5 runder, og de rundene markeres da ved disse hulene her, som du flipper over etter hvert som du går ut av det, eller de blir ødelagt. Så snart en er ødelagt, så går du til neste runde, og sier at det var slangen som gjorde at alle måtte stikke av. Da tar du et av slangekortene og legger ut av spill. Det vil si at slangene har mindre sjanse for å komme tilbake igjen i neste runde, eller i påfølgende runder. Så hvis det er feller som kommer igjen, som gjør at runden slutter, så blir de lagt til side. Men hvis alle rømmer, så kollapser gruva likevel, men da er det ingen feller som går ut. Men det er greit å kunne vite at det er litt mindre sjanse for at samme felle går 2 ganger, men mindre sjanse betyr ikke at det ikke skjer. Så selvfølgelig så kan det skje igjen og igjen og igjen. Av og til så kollapser gruva før noen skatter kommer i hele tatt, og av og til så er det en person som stikker av med en skikkelig voldsom pott i begynnelsen. Og det er ofte det at når vi kommer til slutten, så har en spiller såpass mye verdier at resten bare må pushe for å ha sjanse til å vinne i det hele tatt. Men dette er ikke spill du spiller for å vinne, du spiller for å ha denne gleden og kunne få denne ene store potten med og verdisaker den ene gangen. Det er det som er så spesielt her. Du har den store på en gang, alt på en gang. Ikke samle seg litt underveis. Nei, it's mine, all mine. Derfor kan det også lett, hvis du har spilt 1 eller 2 runder, så kan du hoppe inn en person også og ja, si, ta 3 gull, eller 3 diamanter du også, eller 5 diamanter, og så er du med du også. Ok, helt greit. Og så er alle med. Så her kan du lett hoppe inn. Skikkelig fint filterspill. Enkle regler, mye spenning på litt lite tid, og flotte komponenter. Det er helt fantastiske komponenter, rett og slett. Litt sånn lett at det kan demonteres. Det er noen som er litt mer sånn som den. Ikke så kult egentlig, men alt er bra. Så dette er en skikkelig deilig gjenkomst av Diamant, som er et... Ja, se. Den innsida står Diamant. Ser ut som noe. Indiana Jones, mest sannsynlig det. Ja, har du tvil, så er det en tommel opp for meg. Veldig, veldig stor anbefaling. Dette er et knallbra spill på mange måter. Jo flere spillere, jo bedre. Det er så enkelt som det. Så
Løp og kjøp! Ok, tusen takk for at du så på denne episoden av Brettspill og Takkast. Og husk, du kan se mange flere anmeldelser på Brettspill og Takkast.net. Og så kan du også støtte meg med penger hvis du vil, eller kommentarer på patreon.com/takkast. Og så ja, se hvordan du kan påvirke fremtiden for meg her. Ok, tusen takk for nå. Vi ses.